denne videoserien om dette her med å forkynne evangeliet. Det er et utrolig viktig emne som alle kristne burde ha innabords. Men dessverre så er det veldig mange kristne som er ukomfortable når det kommer til dette her med å dele troen sin med andre, snakke med andre mennesker om Gud. Statistikk viser faktisk at de aller fleste kristne, de snakker ikke veldig mye om Gud på arbeidsplassen, på skolen, blant venner. For ikke å snakke om gadeevangelisasjon, som håper jeg, nesten mange kristne er sterkt imot. Og nå sier jeg ikke at gadeevangelisasjon er den eneste måten du kan evangelisere på, langt ifra. Men jeg ønsker i de neste videoene fremover å komme med noen undervisning om hvordan du som kristen kan være med og effektivt dele troen din med andre mennesker. Hvordan du kan bli trygg på dette her med å dele troen din. Og det vi kommer til, det er tre hovedområder som vi kommer til å sentrere oss rundt. Og det første av det er hva evangeliets budskap er. Det er utrolig viktig å ha klart for seg. Det burde være en enkel sak, men faktisk så er det ikke like innlysende som det vi kanskje tror. I hvert fall for mange kristne i dag, så er det mange som tenker at de har en forståelse av hva evangeliets budskap er. Men den forståelsen de har er veldig overfladisk. Og det ønsker jeg å på en måte skape en solid forståelse av hva evangeliets budskap er. Vi kommer til å snakke om dette her med hvordan jeg kan hjelpe mennesker til å forstå det budskap som jeg presenterer. Fordi det er langt fra tilfelle at når vi forkynner evangeliet, at ufrelste forstår egentlig hva vi snakker om. Det kan være på grunn av det språk vi bruker, ordbruk. Mange kjenner kanskje til det vi kaller kananspråk, som kanskje for oss er veldig sterkt og veldig herlig, men som for de som er frelst ikke har samme mening. Og det finnes kultur og forskjellige ting. Det kan være mange grunner til at det budskap vi presenterer, kanskje vi føler det er veldig sterkt, men det er ikke alltid det blir forstått på samme måte som det vi tenker. Og det kommer vi til å snakke om. Og vi kommer til å snakke om dette her med hva folk skal gjøre for å bli frelst. Er det nok å bare ha en generell tro på Gud? Er det nok å bare be i frelsesbønn? Vi kommer til å snakke om sånn helt konkret, hva er det når folk kommer til deg og spør, hva skal jeg gjøre for å bli frelst? Så har du svaret med det samme. Og det er det faktisk også veldig mange kristne jeg husker som er usikre på. Jeg husker for noen år siden så snakket jeg med en ungdomsleder. Og jeg trodde det var et intervju. Jeg husker ikke helt hva intervjuet handlet om, men jeg husker at på et eller annet tidspunkt så spør han bare sånn helt direkte, hva skal jeg gjøre for å bli frelst? Og til min overraskelse så blir denne her ungdomslederen, han blir fullstendig satt ut av spørsmålet. Han kommer med et eller annet vagt svar. Det var en herlig kristen bror, og han visste han var frelst, og han visste Gud elsket han, og han var ikke i tvil der. Men når han fikk spørsmålet, hva skal jeg gjøre for å bli frelst? Så plutselig så hadde han problemer med å svare. Og sånn er det faktisk veldig mange kristne som, selv om de selv vet de er frelst, de tror på Bibelen, de tror på Gud, de har tatt imot Jesus, men når de får spørsmålet, hva skal jeg gjøre for å bli frelst, så har de vanskelig med å komme med et helt konkret og klart svar. Og det skal vi ta og gå gjennom i de neste videoene som vi kommer til å snakke om dette her med å forkynne evangeliet. Det første som jeg ønsker å si litt som en sånn introduksjon, det er å forstå hva som er vår kilde når det kommer til å undervise om det å forkynne evangeliet. Fordi jeg husker første gangen som jeg skulle forkynne evangeliet, det var på en Euromission-kampanje. Jeg hadde reist med Euromission på det tidspunkt, så tror jeg kanskje et par år. Og Tormod, som var leder av Euromission, han utfordret meg og spurte om ikke jeg på neste tur kunne være med og forkynne evangeliet. Det sa jeg ja til, jeg hadde lyst til det. Men plutselig så fikk jeg et problem, fordi så begynte jeg å tenke, ja, men hva i all verden skal jeg si hvis jeg skal forkynne evangeliet? Jeg mener, jeg kunne kanskje snakke med andre venner om Gud, men sånn jeg skulle holde en hel tale der jeg skulle forkynne evangeliet, hva i all verden skulle jeg si da? Og da gjorde jeg det som veldig mange andre
gode predikanter har gjort, kanskje ikke du er klar over det, men veldig mange andre predikanter, de har gjort akkurat det samme. Og det var at jeg fant fram en kassettspiller, det viser litt om hvor lenge siden dette her var, men jeg fant fram en kassettspiller, satte på kassetten og skrev ned nesten ordet det denne her andre predikanten sa når han forkynte evangeliet. Og det gikk sånn godt at jeg mener å huske at folk ble frelst, og det var herlig det. Men det var en utfordring med dette her. Det er det at hvordan visste jeg at det som den predikanten sa, at det faktisk var fra Bibelen? Nå skal jeg ikke si hvem denne predikanten var, men jeg tror det var en god tale. Men problemet er det at veldig ofte når det kommer til det å forkynne evangeliet, så hører vi på hva andre kristne sier, og så hører vi på hva den predikanten sier, og det tror jeg ikke gjelder kun når det kommer til det å forkynne evangeliet, men veldig ofte så hører vi på forskjellige predikanter, og hvis vi liker det, så aksepterer vi det, og hvis ikke vi liker det, så tenker vi nei, det er ikke bibelsk. Den eneste måten å avgjøre om noe er bibelsk på, det er om det faktisk står her i denne boka. Det er den eneste måten å avgjøre om noe er bibelsk på. Og faktisk, veldig ofte, så er mye av det som, håper jeg, som blir undervist, det kan være gode tanker, det kan være riktig, men det er ikke ensbetydende med at det står i Bibelen. Et eksempel på det er jo det at jeg husker på den tiden der, så var jeg helt sikker på at den eneste måten som man kunne bli frelst på, det var med å be en frelsesbønn. Men plutselig så oppdaget jeg at, jamen, det var jo ikke noe frelsesbønn i Bibelen. Og faktisk så frelsesbønn, jeg tror ikke den, håper jeg, kom før på 1800-tallet. Og så kan man jo stille seg spørsmål, jamen, hvordan i all verden ble de frelst før, kan man si, frelsesbønn ble oppfunnet? Jeg mener, Peter og de andre, de ble jo frelst, skulle de jo tro, og de første kristne, apostlenes gjerninger. Hvordan ble de frelst hvis ikke de hadde en frelsesbønn? Og det viser bare litt at det er veldig mange ting som vi kan lære og tro som kanskje kan være riktig og ikke nødvendigvis feil. Men det er viktig å skille mellom det som er gode tanker og det som faktisk er Guds ord. Så, og det vil jeg oppfordre deg til i denne undervisningen her, til å ikke bare akseptere det jeg sier for det jeg sier det, men sjekk om det stemmer med Guds ord, fordi at det er vår endelige autoritet. Og jeg vet ikke om du har sikkert hørt det eksempelet, jeg håper å si, hvis du forteller en historie til en person, og så skal den personen på en måte gjenta historien til en annen person, og så skal den personen igjen gjenta samme historien til en annen person, og så går det i en sånn her lang sirkel, og når man kommer til den siste personen, så skal man på en måte sammenligne den historien som den personen sier, med det som var den opprinnelige historien. Og det som man faktisk veldig ofte da oppdager, det er at den historien har faktisk forandret seg ganske mye i løpet av den turen, håper jeg, når de gikk fra person til person til person. Og derfor er det så viktig å holde seg til det som er kilden. Bibelen må være vår kilde når det kommer til dette her med å forkynne evangeliet, og når det kommer til all bibelundervisning, så er det Bibelen som må være vår kilde, og ikke hva andre mennesker sier og hva andre mennesker mener. Jeg tror det er hovedsakelig tre ting som gjør mennesket usikker når det kommer til dette her med å forkynne evangeliet. Det ene, det er menneskefrykt. Det andre, det er usikkerhet når det kommer til hva en skal si. Og jeg tror det tredje, det er en frykt for å havne i diskusjoner. Hvis vi tar den første av de her, menneskefrykt, så vil jeg si at det behøver ikke nødvendigvis å være noe negativt. Der hvor menneskefrykt blir negativt, det er når det er det som kontrollerer deg. Faktisk så vil jeg si at menneskefrykt, det kan faktisk være noe positivt når det kommer til dette her med å forkynne evangeliet. Jeg vet ikke om du har møtt noen som er fullstendig ribba for sosiale sperre. Det kan noen ganger nesten være litt ubehagelig. Å være sammen med sånne mennesker. Jeg har hatt med meg ut på gata en del sånne mennesker som har vært helt ribba for sosiale sperre, og det er nesten litt pinlig.
faktisk så er en viss grad av menneskefrykt, det er faktisk helt ok. Fordi at det vil gjøre at du er litt varsom når du kontakter mennesker, når du snakker med venner på arbeidsplassen, eller hvor det er du snakker med mennesker henne, så er det faktisk helt ok å ha en viss grad av menneskefrykt. Men der hvor menneskefrykt blir et problem, det er når det er menneskefrykt som styrer deg. Salomos ordspråk 29, vers 25, så står det at den som er redd for mennesket setter en snare for seg selv, men den som stoler på Herren har et vern. Så vi skal frykte Gud mer enn vi frykter mennesket. Og det er viktig. Det er en viktig holdning å ha i vårt liv. Det at det er Gud som bestemmer hva vi skal gjøre. Det betyr ikke at vi aldri er redde, eller at vi aldri føler oss fryktsomme. Jeg tror faktisk alle mennesker opplever en viss frykt når det kommer til dette her med å dele troen med andre mennesker. Men, håper å si, ikke la frykten styre deg. Det er det viktige. Ikke la frykten styre deg. Det som jeg også tror er viktig å si med dette her, det er at frykten, den vil brytes ned. Og det som jeg tror veldig mange har lært når det kommer folk som er vant til å evangelisere, det er at så fort du bare kommer i gang, så forsvinner den frykten. Den frykten, den er der bare akkurat lige når du skal ta det første steget, og når du så har begynt å snakke med noen, så er den frykten vekke. Og jo mer du lærer det, jo mer forstår du at når du er på arbeidsplassen, eller på skolen, eller på gata og ønsker å evangelisere, jo mer du bare forstår at ja, men frykten, den er der kun til jeg har tatt det første steget, og så forsvinner den. Da kommer frimodigheten. Det andre punkt, det er usikkerhet når det kommer til hva en skal si. Og jeg tror grunnen til denne her usikkerheten, det er jo først og fremst fordi det er ikke veldig mye undervisning når det kommer til dette her med å forkynne evangeliet. Veldig mange mennesker, de har en generell forståelse av hva evangeliets budskap er. Men de har ikke en rotfestet forståelse av, håper jeg, hva evangeliets budskap er, hva jeg skal si når jeg snakker med andre mennesker. Og det kan kanskje høres innlysende ut, men den beste måten å bli kvitt usikkerheten på, det er å bli sikker. Det høres kanskje enkelt ut, men det er faktisk utrolig sant. Den beste måten å bli kvitt usikkerheten på, det er å bli sikker. Veldig mange menigheter i dag, de fokuserer veldig mye på dette her, bare inspirere folk til Gud. Og det er fint, inspirasjon er godt, men inspirasjon er ikke nok. Jeg har hørt noen som sier at hvis du har en idiot, og du bare inspirerer han, så har du ikke mer enn en inspirert idiot. Kanskje sagt litt brutalt, men det er noe sant i det. Inspirasjon er bra, men inspirasjon i seg selv er ikke nok. Vi trenger noe mer enn inspirasjon. Vi trenger å undervise om evangeliet, om dette her å kommunisere evangeliet. Og jo mer undervisning du får, jo mer du blir trygg på dette her, jo lettere vil det også bli for deg å, uten denne her usikkerheten, dele troen din med andre mennesker. Hvis jeg spør deg, hva er ditt navn? Og du sier til meg, ja, men jeg heter Ola. Og jeg sier til deg, nei, det tror jeg ingenting på. Du heter i hvert fall ikke Ola. Da blir ikke du usikker og begynner å ta fram fødselsattesten din og sjekke, ja, men heter jeg virkelig Ola? Nei, fordi du er sikker på det, så om jeg begynner å diskutere med deg om du heter Ola eller ikke, så blir ikke du usikker, fordi det er et område hvor du er sikker på. Og sånn er det med alle ting i livet. Jo mer du får dette her innebords, jo mer du får studert det og får tatt til deg denne her undervisningen, jo mer sikker kommer du til å bli, og jo lettere kommer det til å være for deg å formidle evangeliet med andre mennesker. Det siste punktet, det er frykt for å havne i diskusjoner. Og her tror jeg veldig mange kristne har opplevd at de er på skolen eller på arbeidsplassen, og så er det noen av arbeidskollegaene som kanskje vet at de er kristne, og så har en diskusjon oppstått, og så begynner man å diskutere frem og tilbake. Og mange sånne diskusjoner, de fører ikke veldig mye godt med seg. Men jeg tror ikke du
du behøver å havne i diskusjoner hvis du forkynner evangeliet riktig. Jeg tror at hvis det er mulig, så skal man unngå å havne i diskusjoner. Noen ganger så kan det godt være at de man snakker med har genuine spørsmål, og det skal vi ikke prøve å vri oss unna. Hvis de har genuine spørsmål, så er det fint å prøve å, kan man si, gi svar på deres spørsmål. Men jeg tror ikke du behøver havne i diskusjoner. Om du forkynner evangeliet slik Jesus og de første kristne gjorde det, så tror jeg veldig ofte at du vil unngå å havne i diskusjoner. Det som jeg også tror er veldig, veldig viktig når det kommer til det å forkynne evangeliet, det er å forstå at det å forkynne evangeliet, det handler ikke om at jeg skal vinne en diskusjon. Hvis jeg har den holdningen til det å forkynne evangeliet, så vil veldig mange mennesker oppfatte det negativt å snakke med meg når det kommer til å snakke om tro og det å snakke om Jesus. Vårt mål er ikke å vinne en diskusjon. Og når vi snakker med mennesker, og de får en opplevelse av at hvis de sier ja til Jesus, så har de tapt diskusjonen, da vil det være veldig vanskelig for disse menneskene å ta imot Jesus, fordi at vi ønsker ikke å ta opp diskusjonen. Og derfor tror jeg vi trenger å komme vekk fra dette her med at det her med å forkynne evangeliet, at det handler om å ha de rette argumentene sånn at du kan motbevise Darwins teori eller bevise at Bibelen er riktig og at man kan stole på Bibelen og at ateismen er fullstendig feil og alt dette her. Det er ikke det å forkynne evangeliet handler om. Det å forkynne evangeliet handler ikke om å vinne, håper jeg å si, en diskusjon. Det å forkynne evangeliet handler om å presentere veien til fred med Gud til en verden som er i desperat behov av fred med Gud. Om du vinner en diskusjon eller ikke vinner en diskusjon, det er faktisk ikke det viktigste. Det som er også viktig å forstå, det er at Guds kraft til frelse, det ligger ikke i gode argumenter, det ligger i selve evangeliet. Det er der Guds kraft til frelse ligger. Paulus, han sier i Romerbrevet 1,16, så sier han, for jeg skammer meg ikke over evangeliet. Det er en Guds kraft til frelse for hver den som tror. Så Guds kraft til frelse, det ligger i selve budskapet. Og det er derfor det er så viktig for oss å ha klarhet i hva selve budskapet er. Fordi at det er der kraften til frelse ligger. For ikke så lenge siden så hørte jeg om en som hadde vært ute på gata, og han hadde sett mange folk bli helbredet, han hadde sett mange fantastiske ting, men han hadde nesten aldri sett noen faktisk bli frelst. Og det tror jeg faktisk ligger litt i forståelsen av hva evangeliets budskap er. Fordi vi kan gå ut på gata, vi kan be for syke, men kraften til frelse, det ligger i selve budskapet. Det ligger ikke å vinne i en diskusjon, det ligger ikke om du kan motbevise evolusjon, motbevise alle andre religioner. Kraften til frelse, det ligger i selve budskapet. Så derfor trenger ikke, håper jeg, frykten for diskusjon. Hvis du forstår hvordan du kan forkynne evangeliet riktig, og hvordan det er det vi ønsker å gjøre i de neste videoer, det er å hjelpe deg til å kunne forkynne evangeliet på en måte som gjør at ikke det kommer til å handle om å vinne en diskusjon eller ikke, men hvor det kommer til å handle om å avlevere et budskap som Bibelen kaller evangeliet. Og det budskapet, det har i seg en kraft til frelse som kan totalt forandre menneskets liv. Det kan totalt forandre folk fra å være i de dypeste rennestein til å plutselig få nytt liv, ny kraft og fullstendig forvandlet. Det er en kraft til frelse i budskapet. Og det ønsker vi i de neste videoene å ta for oss. Så i neste video kommer vi til å snakke om dette her med å proklamere evangeliet. Men jeg tror vi stopper her for denne videoen. Og så går vi videre i neste om dette her med å proklamere evangeliet.